forklare at himmelen er blå. I atmosfæren vår så er det mange små støvpartikler som er mindre enn 1/10 mikrometer. Luftmolekylene i for eksempel nitrogen og oksygen er også så små, så vi har altså ideell Rayleigh-spredning. Om dagen så skinner solen og sender hvitt lys inn i atmosfæren vår. Her så blir lyset spredt av små partikler, og vi får altså Rayleigh-spredning. Det er det blå lyset som blir spredt mest, sånn som vi ser her. En person som står på bakken vil da se en blå himmel. Hvis partiklene er større enn 0,5 mikrometer, vil Rayleigh-spredningen ikke kunne skje. Da vil alle fargene i sollyset spre seg like mye, og vi ser lyset som hvitt. Som oftest har himmelen hvite skyer. De inneholder da vanndråper som har en størrelse på ca. 10 mikrometer. Da sprer alle fargene seg like mye, og vi vil se skyen som hvit. Nå vet vi hvorfor himmelen er blå og skyene hvite. Men hvorfor er solnedgangen rød? Vi ser her at når solen nærmer seg horisonten, har den lengre vei gjennom atmosfæren. Da vil 99% av sollyset spre seg ut i alle fargene som blå, violett, grønn, utenom da rød og litt oransje, som er minst utsatt for Rayleigh-spredningen på grunn av lang bølgelengde. Da vil vi se solen som rød.